Velkommen til God helg. Vi kommet til Allhelgens dag, eller helgemessesøndag, som vi gjerne sier på nynorsk. Den spesielle søndagen i året, der vi har i fokus spesielt alle de kristne som har gått før oss inn til himmelen. Og vi synger til å begynne med, og denne kilde. Evangeliet på Allhelgens dag leser vi fra Lukas evangeliet i det 6. kapitlet. Jesus så opp, festet øynene på lærersveinene sine og sa: «Sele de fattige, Guds rike er dykker. Sele de som nå svelt, de skal mettast. Sele de som nå gret, de skal le. Sela de når folk for menneskesånens skyld hater dykk, støyter dykk ut, spotter dykk og kaster navnet dykk fra seg som noe vondt. Gled dykk på den dagen og håp av fryd, for store løner dykker i himmelen. Det samme gjorde fedrene dere med profetene.» Slik lyder det heilage evangeliet. Det er massevis av visne blad rundt oss i disse dager. Gule blad, fell ifra trea, ned på bakken. Og noen hadde kanskje en flott blomsterhage i sommer, og nå står det bare igjen noen
visne kvister, noen brune frøkapsler som man kanskje kan samle frø av og så til neste år. En populær solosang i gravferder. Det er den svenske sangen til en stadjager på vandring. Synden der er utanför. Livets tre står der i blomming, der som rosor aldri dør. Der skal rosor aldri fallna, ingen frostnatt den forstør. Til en stadjager på vandring, dit der rosor aldri dør. Ja, alt det vakre vi opplever her på jorda, det skal kunne holde fram i himmelen, dit rosor aldri dør, der det aldri falmar og visnar. Jesus sine ord i bergpreika er paradoksale. Han taler om glede for fattige. Ja, glede for svoltne og gråtande og forfølgde. Og ingen av oss kunne vel tale slik som Jesus. Møte fattige mennesker i Moldova og sier, «Sele, er de fattige? Guds rike er dykkar.» Eller gå til sveltande i Sudan og sier, «Sele, de som nå svelt, de skal mettast.» Eller til sørgende og gråtende mennesker i gravferd kom og sier disse ordene. Sele de som nå gret, for de skal le. Eller si til forfølgde kristne i Irak. Sele de når folk for menneskesonens skyld hater dykk, støyter dykk ut og spotter dykk og kaster navnet dykk fra seg som noe vondt. Gled dykk på denne dagen. Og hoppe av fryd for store lønadikker i himmelen. Ingen av oss kunne tale slike ord til andre, midt imot livet sine harde realiteter. Men Jesus kunne. Og Jesus gjorde det. For han kom med en glede som skal trumfe og trasse alle vansker og utfordringer i dette livet. Det er noe av dette som er essensen i alle helgens dag. Hver en helgen? Ja, det stod skrevet på Wikipedia, en helgen er en kristen som levde slik at det verket som Jesus levde sitt liv om igjen gjennom han. Og typisk er det at det er nett opp gjennom si spesielle liding og død, at en ny dimensjon stråler frem. Olav den Hellige døde på Stiklestad, men han ble Olav den Hellige først etter sin død. Da ble han den evige kongen av Norge. Sankt Sunniva sin død på Selja førte til at det var da det himmelske lyset strålte fram og den himmelske angen rørte ved Olav Tryggvason etter henne død. Og vi har sikkert noen kvar av oss møtt kristne mennesker som hadde verdier som var forankret sterkt utover dette livet. Mennesker som fant sin trøst og glede i det himmelske. Hos Jesus Kristus. Når det er gravferd, så pleier jeg starte med en åpningsbøn som enda slik. Fri oss fra åndelig død. Dra alle til deg og gjev oss å ha vår skatt i himmelen. Og det må jo være det som er siktemålet på allehelgens dag. Sammen med Jesus, sammen med alle helgener og sammen med alle kristne som har levd før oss. Og holde fast på vår skatt i himmelen, i alle livssituasjoner. Stor
är lönarikare i himmelen, sa Jesus till dig som hade det vanskelig i hans tid. Och det är med det som bakgrund att han säger, sele de fattiga, sele de som svält, sele de som grät. De ska gå till den helige byen. De ska minnas den blömande jorda och de fagraste somrarna där. De ska glömma det vunde och tunge i en gammal värld, i ett liv som var. De ska synja, synja, ja, synja en ny jublande sång. Och nettopp denna salma ska vi kunna vara med och synge som ett svar på evangelietexten för denna söndagen. Men låt oss först be. Fader vår, samman. Vår far i himmelen, låt namnet ditt helgast, låt riket ditt komma. Låt viljan din råa på jorden liksom i himmelen. Gev oss idag vårt dagliga bröd och tillgev oss vår skuld, slik vi och tillgev våra skuldnader. Och låt oss inte komma i frestning, men fräls oss från det onda. För riket är ditt och makta och ära i all evighet. Amen. Dig ska gå till den helige byen. Dig ska samlas i himlen en gång. Dig ska lindrande gå genom porten till ett okänt värld, till ett annat liv. Dig ska synja, synja, ja, synja en ny jublande sång. Dig ska minnas den blömande jorda och dig fagraste sumrande där. Dig ska glömma det vond och tunge i en gammal värld, i ett liv som var. Dig ska synja, synja, ja, synja en ny jublande sång. Dig ska möta dig tro fast det vinne som dig miste på jorda en gång. Och med änglar och helige lika i Guds paradis, dig ska dansa där. Dig ska synja, synja, ja, synja en ny jublande sång. Dig ska möta den levande Herren. Dig ska skåa hans lik som han är. Och förvandlas till ljus blir han like. Dera von han var, dera liv han är. Dig ska synja, synja, ja, synja en ny jublande sång. Tack emot välsigningen. Herren välsigne dig och vare dig. Herren lade sitt anled lysa över dig och vär dig nådig. Herren lyfte sig åsyn på dig och geve dig sin fred. Då vill jag önska alla en god allhelgensdag. Låt oss samlas i kyrka. Enten det nu är allhelgensdag eller det är en speciell minnedag i kyrka eller på bedehuset för dig som har gått före oss ut av detta livet. Gå i fred till en Herren med glädje.